Bruker vi 1 krone på frivillighet, så vet vi at vi får mye mer igjen. Likevel helsefrivilligheten blant taperne i årets budsjett. Regjeringen kutter i enkelte tilskuddsordninger og fjerner øremerking av tilskudd til mange viktige frivillige og ideelle aktører. Ute i kommunene våre, over hele landet, frivilligheten selve limet i samfunnet vårt. Det de som stiller opp og bruker av sin fritid, og til å skape gode øyeblikk og møteplasser for andre. De gjør rett og slett mye av det stat og kommune ikke kan gjøre. Så står det i Senterpartiets program at partiet vil sikre frivilligheten gode vilkår for aktivitet, utvikling og rekruttering etter pandemien. Men hvordan vil representanten Myrvold forklare til alle de som bidrar innenfor helsefrivilligheten at det var akkurat de som skulle få mindre med Senterpartiet i regjering? Myrvold? Representanten syner til en veldig viktig sektor, frivillig sektor, som både gjennom pandemien, men ikke minst og i inneværende tid, gjør en uvurderlig innsats. Og det ingen tvil om at ute i de mange lokalsamfunn så pågår det et arbeid som på veldig mange måter ikke kan prissettes. Når det sagt, så ligger vår vurdering og vår retning i budsjettet for 2023 til grunn i at vi ønsker å ta ned andelen øremerkinger som har hatt en inflasjon gjennom 8 og borgerlige år, og sikre faktisk økt bærekraft, men ikke minst også en mer rettferdig profil. Da mener Senterpartiet viktig og riktig når vi skal også honorere det frivillige. Trøen? Jeg lytter til det representanten Myrvold sier, og på helsebudsjettet det veldig mange viktige tilskuddsposter, men det bare ett sted i budsjettinnstillingen at regjeringspartiene ser ut til å være opptatt av forutsigbarhet for tidligere tilskuddsmottakere. Det på side 85 under posten 71 frivillig arbeid i omsorgstjenesten. Der ber regjeringspartiene regjeringen om å prioritere tilskudd til allerede etablerte tilbud og prosjekter i 2023, slik at forutsigbarheten til organisasjonene ivaretas, og at ordningen åpner for at det gis flerårige tilsagn. Det bare under denne ene posten at dette står. Så hva grunnen til at regjeringspartiene og Myrvold mener at dette viktig for bare denne tilskuddsposten, frivillig arbeid i omsorgstjenesten, men ikke like viktig på andre tilskuddsposter som rus og psykisk helse og pårørendearbeid? Myrvold? Ja, takk for spørsmålet, og jeg tror vi enige om at mye når det kommer til den frivillige innsatsen ønsker vi å honorere på ulikt vis. Og så basisen for denne opprydningsjobben som vi har tatt på oss, i motsetning til representanten Trøen som la til grunn at gjennom deres styringstid at den skulle øremerke i mye større grad, så mener vi at det viktig å sørge for en søknadsbasert ordning. Og så anerkjenner vi anerkjenner at det i dag mange veletablerte, veldrevne organisasjoner, og særlig innenfor det området som representanten syner til, som fortjener oppmerksomhet og i det videre arbeidet sitt. Og med det som bakgrunn så bruker vi de formuleringene. Men det hindrer heller ikke at nye kan komme til, og at andre initiativ kan vokse fram, noe den borgerlige regjeringen la ned gravsteiner for.